helvete tatt opp den der? Jeg ser helt jævlig ut. Gud, det her går jo ikke. Ja, det er veldig, veldig vittlig ut herfra. Det snør jo tross alt. God morgen, dere. Nå er klokka sånn 12:30. Jeg stod opp sånn 10:30 eller noe. Jeg har egentlig bare liksom dusjet og gjort litt sånn exciting things. Not. Jeg tenkte jeg skulle ta og så treat my skin. Altså, jeg orker ikke, liksom. Så nå har jeg på meg nose strip, som dere ser under her. Og så skal jeg også ta på meg øyepads, så det blir meget deilig. Nei, gud. Nå la jo den seg der, rett og slett. Nei, gud, på brettet. SIM-kort, ja. Nå har jeg låst opp det først. Ja, nei, det går ikke, vet du. Kan ikke gjøre alt på en gang. Nå er jeg ferdig redigere video, og hvor er mobilen min? Hvor er mobilen min? Jeg gidder ikke. Under der, ja. Klokka har blitt 13:45, rett og slett. Nå merker jeg at jeg er liksom litt ferdig med vlogmas. Jeg har vært litt sånn irriterende å redigere denne videoen her nå. Og det har jeg liksom ikke følt før i årets vlogmas, men jeg tror bare det handler om at jeg er på hytta og vil egentlig gjøre ganske mange andre ting. Nå er det liksom så få dager igjen, så jeg skal klare å komme meg gjennom det, ja, altså. Ikke gjør den sånn en gang. Men jeg lurer på hvor lang tid det tar å laste opp denne videoen på YouTube. Det blir et annet problem. Det skal jeg ta når den tid kommer nå, så vet jeg ikke helt hva jeg skal egentlig. Jeg har egentlig ikke noen syke planer for dagen. Vil egentlig stå på slalom, men gidder ikke egentlig. Rett og slett. Vær så snill, sitt ikke der. Orker ikke at dette skal ta lang tid nå. Å fy, det er søren, altså. Nei, 7 minutter. Det er jo samme som hjemme nesten. Oh my god, jeg trodde det kom til å ta sånn 2 timer. Nå så har jeg laget thumbnail, og skal rett og slett laste opp det her nå. Nydelig. Og så latte jeg den opp 15:30, sånn som jeg pleier å gjøre, ja. 20. Her ligger det enda en comforting cream. Jeg husker helt hva slags krem det er. Det er en deilig krem, står det. Comforting, komfortabel krem. 21. Her lå det en rolig parfyme, eller? Tror du faen ikke det lå en parfyme oppi der, da? Hæ? Hva lukter det nå? Åh, det lukta godt. Det er så nydelig. Jeg laget meg frokost nummer 2, rett og slett. Og tenkte nå å se litt på YouTube. Jeg må se ferdig Hanna sin vlogg. Ja, hallo, ikke, det er Future Heinley speaking. Det her er altså da dagen etter den vloggen her egentlig skulle spilles inn. Men greier er at gårsdagen var så sykt kjedelig, så da tenkte jeg at nå må jeg bare gjøre et eller annet for å få fylt den dagen her med noen. Tenkte jeg, hvorfor ikke google meg selv? Bare fikk litt lyst til det, og så tenkte jeg, egentlig hadde jeg lyst til å gjøre det ganske lenge, men så var jeg sånn, det var så fint å bare gase inn i denne vloggen. Så da skal jeg bare prøve å gjøre sånne tekniske ting. Prøve å ta opp den skjermen her, og litt sånn, stash, quick time player. Få se hvordan dette går. Så gjør man dette da. Nytt film, nei, skjermopptak. Er det ikke det da? Jeg blir usikker. Sånn liksom. Klikk for å ta opp i full skjerm. Ok, så hvis jeg nå gjør sånn, nå skal jeg bare teste at det gikk. Jeg tror ikke det gikk bra heller. Herregud. Er det noe sak? Er det noe sak? Nytt skjermopptak. Så starter vi egentlig bare med å gå inn på Google, og så skriver vi Heine Berntsen. Her kommer jo da første YouTube-kanalen min opp. Det gjør jo det, jeg vil gjøre det. Det liker vi. Så kommer det noen jævla kleine Get to Know Me tag, Mallorca-blogg 1, og hvordan var jeg som barn. Hvorfor er det på en måte de som kommer opp? Det er en av de første videoene jeg la ut. Alle de er i august 2017, det orker jeg ikke. Ja, og så kommer jo liksom alt for lenge siden. Åh, kjenner jeg at ikke jeg orker. Ja, og så kommer jo nydelige Som Da Young, UKM, Heine Berntsen synger. Jeg var med på UKM for noen år, så jeg skjønner jo, sang litt. Ikke tenk på det. Hideri. Oi, ser du hvordan jeg så ut i forhold til hvordan jeg ser ut nå? I will tell your story. Heine Berntsen, Tønsberg, Som Da Young. Yes. Dette tror jeg var på, ja, fylkesmønstring, Vestfold 2014, det er 4 år siden, hva faen. Det var nesten 5 år siden, herregud. Ja, det var fylkesmønstring, fordi først så var det sånn lokalmønstring i Tønsberg, og så gikk jeg videre til fylkesmønstringa, som var i Sandefjord eller noe. Og så Instagram-profilen min, nydelig, gule sider. Spennende, for her står det en adresse i Tønsberg, og så står det liksom Oslo under. Nummeret mitt å gjøre da, så det er jo bare å ringe meg, rett og slett, faen, det er jo krise, vet du. Også sånn Tønsbergs blad, som mamma og pappa hvert år satt i en sånn gratulerer med en sånn hilsen i avisa, en hel krise. Her var klokka 16:30 på morgenen, da jeg skulle på språklese til Brighton. Gud. Kjære Heine, gratulerer med 15-årsdagen din. Vi er veldig stolt av at du gjennomførte 14 dager språkskole i Brighton med toppkarakter i sommer. Så er det ikke så kleint. Weird flex. Så er det jo Instagram, da. Vine.
Hva er dette for noe? Hvorfor er det sånn noen YouTube-videoer? What the fuck? Ja, her er nummeret mitt, ja, nydelig. Herregud. Ja, i sommer så var jeg i Oslo med venner fra Tønsberg. Vi var liksom rundt og bare shoppet litt. Og så kommer jo faen meg en sånn der journalist fra et eller annet blad som heter Klar Tale, og bare sånn, hei, kan jeg intervjue dere og sånn? Og ja, vi bare, yes! Men så er det sånn plusssak, så det går jo ikke an, vet du. Nei! Jo, du må ha Klar Tale pluss for å lese videre. Nei, ain't buying that shit. Skjer, det her er 2010, det her var den gamle hunden min. Søsteren min hadde en blogg, liksom, til den gamle hunden min, bare sånn. Nei, gud. Gratulerer Heine Berntsen 7 år, oh my god, Ocean Ice. Jeg har så utrolig lyst til å gratulere Heine med de nye linsene. Det er så fint at han ikke har briller på nesen lenger. Da kan vi hoppe og leke med hverandre. Da slipper jeg å være redd for å ødelegge brillene dine. Det her er min profil på Blogspot. Her har jeg 3 blogger. Albert Berntsen, det er den nye hunden vår. I hvert fall 2010 hele gjengen. Trodde jeg hadde blogg. Hei gud, så gøy. Har jeg kommentert, eller? Oi! Her har jeg rett og slett vært svart på engelsk, jeg. Litt sånn international, ikke takk på det. Det var ikke gratulerer med dagen, det var gratulerer med linser, ja, det var bare linsene. Så skriver jeg 13. juli 2011, liksom, over et år senere. Thank you, Stine and Sarah. Love you, Sarah, and I love Stine too. Sånn der klein PS-smiley, holdt jeg på å si. Her er jeg jo inne på profilen min, vet du. Profilen er ikke tilgjengelig, det er veldig greit. Hvorfor skrev jeg på engelsk? Jeg har lov til å spørre om det. Ask! Oh my god, ask. Husker dere ask? Hvem er den kjekkeste av vennene til Benedikt? Det er broren min. Hva spiser du vanligvis til frokost? Brødskiver, punktum. Du er veldig god til å synge, takk. Her var jeg 11 år. Oi. Her skulle jeg være sånn morsom, vet du. Hva vet verden om byen du bor i? Ingen verdens ting, en liten gammel by i pittelille Norge. Wow! Favorittrestaurantet din, Fridays. Jeg har aldri spist på Fridays. Jeg trodde da skulle jeg være sånn kul som Oslo hippie. Bare sånn, Fridays! Herregud. Er du arbeidsom etter eller lat? Arbeidsom smiley. Produkter fra hvilket merke bruker du oftest? MacBooken min. Hva er favorittlåten din? The Fox Ylvis. Det er ikke det selv. Hva slags type filmer liker du? Masse. Herregud, skulle jeg være sånn Care? Er det liksom det som er greia her? Download Heine på trening. Det kan du bare dritte. Byavisa. Hva er det her for noe? Er det? Nei, det er jo ikke det jeg trodde. For det her er sånn, ja, det her er jeg, rett og slett. Nå pekte jeg på skjermen, det går jo ikke. Det var sånn når det skulle bli en sånn ny sånn her bygg der jeg bodde før. Men jeg ble intervjuet av Byavisa en gang, for jeg skulle være med på UK1. Da fikk jeg sånn dobbeltside i Byavisa, sånn drømmer om artistliv. Men den vet jeg ikke helt hvor det er. Det ser ikke ut som det er så veldig mye mer sånn linker og sånn, så tenker jeg vi kan gå over på bilder. Her starter vi. Greia med her, på bildene her er at det er masse thumbnails på YouTube som på en måte YouTube har laget selv, ikke sant, til mine videoer. For at når man laster opp videoer på YouTube, så kommer det sånn forslag til thumbnails, sånn, det er de bildene du ser før du går inn på en video, sånn før du klikker på den. Og da er det jo masse sånn veldig rare, sånn som den her, og den her. Så folk i klassen disser meg for hele tiden. Altså, jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men det er jo helt krise, liksom. Og så har jeg bare litt bilder av meg, da. Er det noen gamle bilder fra da jeg var liten, eller? Videoen her er jo slettet, så det er litt rart at den ligger der. Ja, her var det der klare talegreiene igjen. Oi. Gromse litt i noen rolige bambaner der. Ikke tenk på det. Oi, her var vi da vi var små på hytta. Femmen. Å, herregud. Telemarksavisa. Look at that boy right there. Precious. Jeg lurer på om det er det vi gidder å ta for i dag, ja, fordi nå har jeg filmet i 10 minutter allerede, og det trenger jo ikke være så veldig mye content akkurat nå. Men bare si fra hvis dere har lyst på flere videoer som det her, at jeg går litt dypere inn i forskjellige ting, for jeg har sett mye ting nå som jeg på en måte ikke har vært sånn supergira for å vise. Jeg har ikke vært helt klar for det. Men gjerne si fra om det, så skal vi få til det. Herregud, det har vært meget artig det. Men da tenker jeg at da kan jeg avslutte denne vloggen her med god samvittighet. Håper dere likte det. Og så snakkes vi, jeg har allerede startet på vloggen i dag, men vi snakkes jo på en måte i morgen. Ja, rart. Ha det, takk for meg.